Da skal jeg fortelle litt om skjelettet og kraniet, som er hodeskallen. Kraniet består av mange knokler med ulik form og størrelse. Og kraniet kan gjerne deles inn i to. Det kan deles inn i hjerneskallen, som er selve skalletaket, og ansiktsskjelettet. Sentrale knokler i ansiktsskjelettet er mandibula, underkjevebeinet, maxilla, som er overkjevebeinet, os zygomaticum, som er kinnbeinet, og os nasale, som er nesebeinet. Skalletaket består av flere lapper, som på latinsk er lobes, og det er det som er hjernens beinete beskyttelse. Og da har vi os frontale, som er pannebeinet, os parietale, som er issebeinet, os spenoidale, som er kilebeinet, os temporale, som er tinningsbeinet, og os occipitale, som er bakhodebeinet. I tillegg så har vi os etmoidale, og det ligger helt øverst i nesen, mellom de to øyehulene, som kalles for orbita. Og det er det her beinet som skiller nesen fra hjernen. De her lappene i hjernen, de er bundet sammen med ulike sikksakkformer sømmer, som på latinsk kalles for sutura. Hos små barn så er det kun, de her lappene bundet sammen ved hjelp av bindevev. Og det her bindeveven, det vil da gradvis forbeines, sånn at det i løpet av noen år da er full kontakt mellom hjernelappene ved hjelp av sånne da suturer.